stop on your right. Bien, no, pues, Men finner vi åpningen I forsvaret til Rommen. Han kan komme der alene med keeper Nicolas. For avslutt. Bak til Erik. Og Lyn. Lyn og Dan nå kommer. Det to mot tre hånden da. Den nydelig passen gjennom. Nummer 11 der, I kamp med to håndespillere. Og så frispark. Frispark av Lyn. Skudd, men innlegget blir stoppet. Lyn får ta kontroll på banen. Ja, kombinerer veldig fint på venstre siden. Lyn drar seg gjennom. Nummer 2 mot 3. Inn I midten til spiller nummer 11, som legger setter 3-2 for bortelaget. Med mer muskelkraft. Lyn kan omgripe. Spiller nummer 14 kommer. Finte bort. Nicolas. Christian prøver et skudd. Treffer ikke helt. Håvard. Der blir du felt, Håvard. Og kampens første røde kort blir delt ut. Nicolas ut på Vetle. Får du kontroll på banen, Vetle? Ja. To mann på seg da. Og god teknikk da, Vetle. Drar seg inn I midten. Helt alene. Prøv et skudd. Og... Stakos ut til Vetle. Vetle går inn I midten. To mann, tre mann. En for mye. Herlige dragninger da. Ja, Viktor kommer på venstre sida, kan dra seg ned. Drar seg inn I midten, tofotsfinte. Kommer seg inn på 5 meter, inn foran mål. Og der Christian Schei Johansen og setter ut. Får tak I ballen, inn foran mål. Der Vetle frempå. Og Holmen har... Kan du doble på kanta. Vetle drar seg inn I midten. William ut på Viktor. Viktor kommer seg inn på 16 meter. Nydelig skudd og en herlig redning. Christian ut på Nicolas. Og... Bak. Nå med det Viktor. Slå ballen ut på Christian. Inn på Viktor. Og der blåser dommeren for full tid. Kampen på Holmen. Kunstgress endte da 4-3.